Matematikk R2, det bestemte integralet, areal under en graf. Vi vil se litt på tolkning av areal under en graf. Vi ser her en graf som viser hvordan farten til en gjenstand endrer seg som funksjon av tida. Etter 4 sekunder ser vi at farten har kommet opp i 2 meter per sekund. Hvis vi ville hatt et funksjonsuttrykk for farten, så ville det være v lik 0,5 t i dette tilfellet. Men vi skal ikke bruke den. Arealet under grafen fram til t er lik 4 sekunder er skrevet med blått her, og vi vil finne en verdi for dette arealet. Som figur ser vi at dette er en trekant, og vi kan dermed bruke formelen for areal av en trekant og si at dette arealet er grunnlinja, som har lengden 4, ganger høyden, som er 2, delt på 2, altså er arealet lik 4. Vi prøver en gang til, denne gangen med enheter for størrelsene. Grunnlinja er jo tid målt i sekund, så det blir 4 sekund ganger høyden, som er fart målt i meter per sekund, og den er 2 meter per sekund, og vi deler på 2. Sekund ganger meter per sekund blir meter. Vi tenker at sekund ganger meter per sekund, da kan vi forkorte sekund, og vi får altså en størrelse som har enheten meter. Derfor så må dette bli 4 ganger 2 delt på 2. Det er fremdeles lik 4, men nå er det altså med enheten meter. Siden arealet under grafen er en størrelse som har meter som enhet, så er det naturlig å si at denne størrelsen, arealet under grafen, det må være strekningen som er tilbakelagt. Det er altså den strekningen som er tilbakelagt i løpet av 4 sekunder. Etter 4 sekunder vil denne gjenstanden ha tilbakelagt en strekning på 4 meter. Her ser vi grafen til funksjonen f. Vi ønsker å finne arealet under grafen avgrenset av linjene x er lik 1 og x er lik 4. Dette arealet utgjør ikke en geometrisk figur som vi kjenner en formel for arealet for. Tankegangen her er at vi sier at dette arealet her er tilnærmet lik arealet av disse 3 rektanglene. Vi lager altså noen rektangler som følger formen på grafen her. Og jeg sier at, riktig nok en grov tilnærming, arealet er tilnærmet lik det jeg kaller for R3, altså arealet av 3 sånne rektangler, og bredden på hvert av disse rektanglene er jo lik 1, og høyden på det første, det må være funksjonsverdien når x er lik 2, så det første arealet, det blir f innsatt 2 ganger 1, så legger jeg til det neste arealet, som må være funksjonsverdien til x er lik 3, altså f innsatt 3, ganger bredden, som er 1, pluss f innsatt 4 ganger bredden, som er fremdeles lik 1. Vi kunne funnet en verdi for dette, men vi skal heller se på verdier for noen sånne summer i GeoGebra etterpå. Vi sier at vi finner en nøyaktig verdi for dette arealet hvis vi deler opp dette området her i uendelig mange sånne rektangler. Sånn at vi får rektangler og en sum av rektangler som er mye mer tilpasset formen på grafen. Vi sier at arealet er lik lim Rn når n går mot uendelig. Altså når vi har uendelig mange rektangler. Vi har delt inn dette intervallet fra 1 til 4 i uendelig mange deler. Arealet under grafen til en funksjon f avgrenset av x er lik a og x er lik b definerer vi som det vi kaller et bestemt integral. Det bestemte integralet fra a til b av f av x dx. Dette bestemte integralet er definert som grenseverdien til summen f av x i gange delta x når n går mot uendelig. En sum fra i er lik 1 og til n. Delta x er bredden på hvert rektangel, og den er gitt ved
b minus a, altså dette, denne lengden her, delt på n. Og vi ser at når n blir stor, så blir delta x liten og går mot null når n går mot uendelig. Den greske bokstaven sigma blir brukt som symbol for sum i matematikk. Og integraltegnet her henger nøye sammen med det. Det er en S, en stilisert S om vi vil, som på en måte stammer fra dette sigma-sum-tegnet her. Så vi snakker fremdeles da om en slags sum. Delta X var altså bredden på hvert rektangel. Og tankegangen er at når delta X blir voldsomt liten, så kaller man i stedet for DX. Så denne DX-endelsen her, den stammer altså fra delta X, bredden på rektanglene. Her er grafen til f av x er lik 1 halv x i annen pluss 2, og vi ser arealet under grafen avgrenset av x er lik 1 og x er lik 4. Dette arealet har en verdi på 16,5. Vi skal se om et lite øyeblikk hvordan vi bruker GeoGebra til å finne dette arealet. Hvis jeg deler inn området i fire rektangler, så blir summen av disse fire rektanglene 19,45. Her har jeg gjort en inndeling der jeg bruker 10 rektangler. Vi ser at jo smalere disse rektanglene blir, jo bedre passer de til grafen og det arealet vi skulle finne, og jo nærmere kommer vi. Nå er summen av arealer til rektanglene 17,65. Her har jeg delt inn det samme området i 20 rektangler. Nå er summen av rektanglene 17,07, og vi skal til slutt ta med 100 rektangler. Og vi har nå en sum som er 16,61, så det begynner å nærme seg den eksakte verdien 16,5. Og vi ser at jo smalere rektanglene blir, jo bedre passer de til kurven og det arealet vi skulle finne. Og vi sier altså at summen av uendelig mange sånne rektangler er eksakt lik arealet. I GeoGebra kan jeg finne et bestemt integral ved å skrive inn integral. Jeg velger her integral, funksjon, start og slutt. Funksjonen min heter f, og jeg skulle altså finne det bestemte integralet fra x er lik 1 og til x er lik 4. Da får vi et bestemt integral som er lik arealet under grafen mellom x er lik 1 og x er lik 4. Vi kan også bruke CAS til å finne bestemte integraler. Og funksjonen heter det samme her. Jeg begynner med å skrive integral. Så får jeg integral funksjon. Nå har jeg ikke definert noen funksjon. Jeg kan skrive inn funksjonsuttrykket. En halv x i annen pluss 2, startverdi 1, sluttverdi 4. Jeg velger regn ut, eksakt. Da får vi 33 todeler. Hvis jeg i stedet velger numerisk, så får jeg desimaltall, altså en avrundet verdi, 16,5. Det er jo ikke en avrundet verdi da i dette tilfellet, men det er i hvert fall svaret som desimaltall. Alternativt så kan jeg først definere funksjonen og skrive f parentes x kolon er lik en halv x i andre pluss 2. Da får vi også tegnet grafen, og så kan jeg velge integral funksjon f start 1 slutt 4, og jeg går nå på numerisk, så får jeg desimaltall 16,5.